Velkommen til YouTube-kanalen til Storytel. Jeg har hørt på lydboka What is love? Av Odd Magnus Williamson. Og bro, what is love? Hva er kjærlighet? Jeg er på Grønland, og jeg skal finne ut av det. Hva skjer, brødre? Hvor skal dere? Skal bare gå rundt, ass. Gå rundt? Sjofe damer. Kan du fortelle meg hva kjærlighet er? Nei, egentlig er jeg ikke god med kjærlighet, da. Ok, hvorfor ikke det? Hater kjærlighet. Ok, hvorfor hater du det? Jeg vet ikke, ass. Hva gjør du på Grønland i dag? Jeg handler med mamma. Ok, vi kjapt før hun kommer tilbake. Hva er kjærlighet? Kjærlighet? Mm. Jeg vet ikke, faktisk. Nei? Ja. Aldri vært forelsket? Jeg har det, men... Alle har vært forelsket mange ganger! Nei, jeg har det, men... Hun er ikke her enda, skyldig. Hun kommer, du begynner å snakke om fotball, Walla. Ja, det er det, for jeg spiller fotball selv. Ja, du gjør det, ikke sant? Ja. Men fortell da, hva er kjærlighet? Nei, kjærlighet skal jeg... Et ord? Et ord. Bajs. Bajs? Bajs. Hva er kjærlighet? Kjærlighet? Åh, dette er ikke jeg noe god på. At man har lyst til å ha andre rundt seg, kanskje. Har du kjæreste eller gift? Eller? Nei, jeg har kjæreste, ja. Ja, hvordan ble dere sammen da? På jobb. På jobb, ja. Du så ham på jobb. Du tenkte, oh, wow. Bro, hva er kjærlighet? Kjærlighet er forståelse, altså. Ok. Ja, hvis ikke du forstår noen, du kan ikke elske dem, altså. Nei. Dessverre. Du kan bry deg, men du elsker ikke dem. Jeg vet ikke om det egentlig går an å beskrive det helt med ord. Nei. Fordi det er bare en sånn... Du kan vise meg med en dans da, hvis du vil. Nei, men det er bare en skikkelig deilig følelse som man får fordi man er glad i noen, eller noen er glad i deg. Det er mange jenter liker meg, men jeg vil ikke egentlig. Det er mange jenter som liker deg. Hva heter de jentene som har pleid å sjekke deg opp? Kan ikke si det egentlig. Heter hun Maria? Nei, det er ikke noe Maria. Pernille? Nei. Fatima? Oi, kanskje. Der stoppa han! Han stoppa! Ok, heftig da. Men hvordan hukker du opp damer av deg? Bro, det skjer naturlig. Hvis jeg er i humøren, jeg klarer å gå til en dame og bare hei, jeg liker deg, gi meg nummeret ditt. Hvis jeg har lyst til å hukke opp med en dame, hvordan er det jeg bør gjøre det egentlig? Jeg blir kjent med personen først. Okay. Sånn, det er personligheten som er viktigst, ikke liksom alt det andre. Hæ, hva mener du? Jeg går kun på utseende. Er hun ikke digg? Jeg sier hei, Jeff da. Nei, det er jo ikke det. Har du kjæreste eller gifta deg? Eller? Nei, jeg er kjæreste. Du har kjæreste? Ja. Okay, hvordan fanget du henne? Jeg bare gikk til henne og så jeg spurte henne om jeg kan få snap hennes. Ja. Så hun sa ja. Men du så henne random på gata, eller? Ja, helt riktig. Og så du gikk bort og bare, åle, sexy dame, hva skjer? Jeg lurte på en ting. Kan jeg få Snapchatten din? Det var det du sa. Ja, og hun bare, ja, herregud, sånn som du ser ut, selvfølgelig. Hvis du kunne ha hjulpet meg med en ting, kunne du ha fortalt meg hva kjærlighet er? Det må du finne ut selv. Ja, men det er så vanskelig å finne ut, for jeg skjønner ikke helt hva kjærlighet er. Nei, det er veldig mange som har prøvd å forklare hva det er. Ja. Har du kjæreste nå, eller? Nei, altså. Nei? Er du på utkikk? Oh, shit. Vi skriver ned telefonnummeret hans her. Hvis dere synes han var kjekk nok for deg, så hvis jeg blir forelsket, da. Ja. Og jeg har lyst til å sjekke opp en dame. Hvordan kan jeg liksom fortelle henne at jeg er så forelsket i deg? Nei, du får jo bare se henne da, og være interessert i henne. Ikke bare si, her kommer jeg er verdens deiligste mann. Ja, men jeg er jo nesten det da. Men, ja, men det funker ikke, vet du. Det funker ikke? Nei, du må se henne. Har du liksom noen gang hatt kjærlighetssorg? Hva er kjærlighetssorg? Nei. Aldri? Ikke, nei. Du bare tuppet han vekk? Jeg tuppet han litt vekk med føttene mine. Han var ikke verdt det? Nei. Men har du hatt kjærlighetssorg før da? Ja. Ja? Det var 2016. 2016? Ja, så det er sånn knust hjerte og sånt. Helt riktig. Ja. Olle, du har hatt det mange ganger, bror. Ja, bro. Ja. Come on. De sterkeste har jeg hatt det mange ganger. Ja. Men hvis du kan fortelle hva kjærlighetssorg er med ett ord? Bajs igjen. Bajs, ok. Så kjærlighet og kjærlighetssorg er bajs, begge deler. Har du noen gang hatt kjærlighetssorg? Ja, det føles litt som at verden raser sammen, og så vet du ikke helt hvordan du skal håndtere det. Mm. Og så føles det som at aldri skal gå over, og hvis det faktisk går over, så kan det komme litt tilbake her og der også. Ja. Så ja, det er ganske vanskelig. Jeg ble rejektet så mange ganger når jeg var yngre at jeg trodde liksom. Så det var noe feil med meg, kanskje. Kanskje. Men det skjer, du blir sterkere til det da. Ja, sant. Men hva er det fineste du synes du har gjort for en jente? Jeg bare kjøpte litt sånn dyre gaver, sånn Louis Vuitton. Ok. Sånn Gucci-greier. Ok, du kjøpte Louis Vuitton og Gucci-greier? Ja. Wow, det er fint da, bror. Har du noen gang gjort noe fint for en jente før? Come on. Ok, let's start. Ja.
Ja, men mange forskjellige ting, men det er forskjellig fra person til person. Da. Noen vil joine på Beirut Kebab, noen andre du må ta med på... Noen fem stjerner. Fem stjerner. Tusen takk for at du så ferdig videoen, og derfor så har jeg fiksa deg 30 dagers gratis Storytel. Link er i beskrivelsen, og der finner du også linken til boka What is Love av Odd Magnus Brusjan, a.k.a. Williamson. Og som alltid, like, kommenter og subscribe på kanalen, så får dere vite neste gang vi skal lage en ny video på. Den kommer til å bli enda sykere enn sykest. Hva skjer, bro? Går det fint? Heftig, ass. Herlig, ass. Ok, vi ses, ass.